timer med tog. Så ute det nå 37 grader. 293 kilometer, men den går høyere da. Yeah! Wow! Giroma! Navn! Yay! Nå det måltidet til bestemor og bestefar. Ja. De lagde fritert chili. Ja. Og man kan se på det bildet oppå der. Nå har de laget jævlig mye mat til oss, altså. Her pleide jeg å sove før. Det var mykere seng. Ja, men den mindre, ser du det? Nå vi på vei til en park som veldig fin, som jeg har vært på før, men Hanna har ikke vært der. Og det liksom en park som sånn, både har berg- og dalbaner, men også veldig sånn fin kinesisk vibe da. Og den veldig stor, og den har også en dyrepark, men jeg tror ikke vi skal gå på den delen av parken. Men ja, uten SIM-kort i Kina man ganske doomed. Og hvis man ikke har SIM-kort, så kan man heller ikke bruke alle appene som man betaler ting med. Så jeg anbefaler å kjøpe SIM-kort på flyplassen hvis dere noen gang drar til Kina. Så det angrer jeg litt på at jeg ikke gjorde. Men hva synes du så langt om Changzhou? Changzhou bra. Ja, og så bor vi så liksom, nærme masse greier. Ja. Så det ting overalt. Det deilig. Ja. Nå får jeg gå ut døra. Men senga var hard. Ja, Jeg har vondt i ryggen. men vi har aircondition. Du har aircondition. Det det viktigste egentlig. Ja. Her det små katter. Oi, den klatrer opp! Bildet. Wow! Den nå 10:01. Og vi var i en sånn stor park. Og så gikk vi rundt, og så ville vi gå inn hit. Men det stengt. Og det var så jækla varmt, og vi ikke spist frokost og ikke drukket nok vann. Så vi kom hit, og så fikk vi være i aircondition. Yay, så det jeg glad for. Og nå får vi jo lov til å vente her, der hvor de jobber i en halvtime. Så vi sitter her legit med den staffen. Så lang var køen. 3 stykker før oss. Men det ingen her. Hvis jeg husker. Nå vi på et... Ta en berg- og dalbane nå. Ja. Se så mange mennesker her. Se så mange. Wow, se på den køen. Ok. Jeg så varm, det så varmt, det 9 i UV. Jeg svetter i døden. Men ja, og der det også en arbeider. Skal vi se. Ser vi? Vet ikke. Det vanskelig å se. Men ja. Det var bare det som var sånn. Alle sammen bare på jobb, men det ingen å betjene. Det vanskelig. Ja, det var på trening da. Da var vi på trening.
Sånn, nå putter jeg det. Så tar jeg den sånn. Så må jeg liksom dytte det litt bak her. Og så folde jeg den sånn. Så tar jeg litt vann. Inn her. Og så hvis det er litt kjøtt der da, eller hvis det er litt sånn fyll, så bare stapper jeg det litt inn. Og så lukker jeg det på sidene. Ok, der var det litt stygt. 捏紧，捏紧，对，捏紧。 Og så presser man. Ferdig! Dette er en hundtun. 对，红吞。 Jeg må si det med litt sånn 这样子，把手指头捏在那个上面，轻紧的。轻紧的。哦，哦，谢的。 Yay! Hva ønsker du deg? Skulle reise i året rundt uten å tenke på budsjett. Du da? Jeg ønsker at jeg får satsjobben, Ja. og at jeg ikke blir fattig når jeg ikke har Og jobb. at jeg liker min fremtidige jobb. Ja. La det skje. Her er det en sånn maskin for å fange fisk. Du får fange fisk. Kela, fuck! Nå greier de ikke å fange fisk. Hvilken boks? Jeg føler det er god lykke i den boksen. Skal vi se. Hvilken vil du ha, Emma? Jeg vil ha ikke den grønne. Og så likte jeg ikke den kaninen heller. Og så de her, jeg likte det best. Men den her hadde litt stygg pels, så den rosa og den grønne var søt. Og den her var fin egentlig. Men se, pelsen er veldig rar. Ok, da tar jeg den da. Hva tenker du? Jeg tenker ikke på... Jeg ser den. Er det ikke en mystery også her? 6 styles, 1, 2, 3, 4, 5, 6. One special, one secret. Hvor er det secret? Det er ikke bildet av det secret. Der er det secret. Jeg kan ha den beste. Jeg vil ha secret. La oss hoppe på Secret. Jeg kan ta det på den veska her. Ja. Ok. Jeg vil ha secret. Ok, jeg har delt. Jeg må ikke se inni, for da ser man hva det er. Er du klar? Secret. Det var den jeg ikke ville ha. Jeg så det. Det var... Den ene jeg ikke ville ha. Du vet hva? Det føltes mye mer kjipt når man tok på den i trynet. Hvor mye kostet den? 65 yuan, så... Er den mer oppi? Den ene jeg ikke hadde lyst på. Jesus. Ok, oppdatering for i dag. Jeg så jævlig dårlig, fordi jeg var dritsulten. Så Emma og jeg klokken 4 eller 5 dro for å finne noe mat i kjøleskapet. Så i dag så har vi handlet, sånn at jeg ikke skal bli sulten ever again. Brød. Ost. Og skinke. Og det er det mest grove brødet som finnes i Kina, fordi det finnes ikke brød i Kina. Jeg har lett etter høyt fiber. Altså, det finnes ikke. Det er ikke noe knekkebrød her. Det smaker som en bolle. Det smaker som, ja, en bolle. Ja. Men ja, vi hadde i hvert fall goudaost. Og skinke. Så jeg skal ikke sove dårlig i natt. Ja. Hallo! I dag er det fredag. Ja. Klokka er 10:30, og i dag skal jeg og Hanna møte 2, eller i hvert fall
jeg vet ikke om hun andre kommer. 2 jenter som gikk på samme skole som meg i Kina, og jeg gleder meg veldig mye. Vi skal på en restaurant som er ganske nærme skolen som vi gikk på, så da kan vi gå forbi skolen og vise til Hanna da, hvordan det så ut. Og jeg gleder meg veldig mye, det blir veldig hyggelig, og det er også veldig koselig at jenta vi skal møte kan veldig bra engelsk. For det er mye liksom, hyggeligere å snakke flytende med en person og liksom kunne ha liksom, mye dypere samtaler. Så jeg gleder meg veldig mye, og det blir veldig bra. Yeah! Jeg og Hanna med mine classmates. Nå skal vi se på Jurassic World, den nyeste filmen. Pure butter pan. Spicy hot pot with clear oil.